det tid for moussaka. Lag en smaksrik kjøttsaus med lammedeig, tomat, urter, løk og kanel. Skjær aubergine I tynne skiver. Rør sammen en fyldig og myk hvit saus. Legg alt lagvis I en form. Topp med ost, og la det hele godgjøre seg I ovnen. Det tar litt tid, men det verdt det.